venstre sida nu. Sitter du oppe på tribunen, ikke på sol? Jeg ser den. Han ser bare så svær, vet du. Han sitter og vinker, jeg ser den. Jeg ser den. Han sitter og vinker. På andre siden av mulig gang. Ja, det er det. Han! Det er mannen der. Ta på telefonen. Come on!
Nu kort ser vi kvinns till en nummer med 14 klass för detta. Och i gruppen är sponsen av Radio Kompli. Yeah.
bytte hos Albert. Vi spiller nummer 23, Christian Dorte, min nummer 21, Daniel Kohl. På TikTok, bak til nå, landets mat og bar, eller ring 6-8-10-9-10. Kiel-matchen som sendes direkte fra Jenterund 45 minutter etter kampen. På Kiel.no kan du få reaksjoner og innsikt fra et ekspertpanel. Du kan også se disse rommene og debatten i opptak og feile på veien. Kiel-matchen begynner klokken 20.30. Thank you.
아닌가? 그래서 할까요? 그럴 수 있는 걸까요? 형님은 그래서 어렵게 느끼는데? 이번 홍, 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 이